Hei, og velkommen til en ny episode av Til sjøs med Lili og Åse. Vi gleder oss over å være sammen med deg igjen. Vi skal straks i gang. Ute snør det. Det har vært kaldt i flere dager. Er du bekymret for temperaturen i båten da? Jeg er jo det, og jeg er ikke alene om det heller. Nei. Og hvordan kan man sjekke det da? Ja, det har Tom spurt om i en e-post til hallo@lilioghc.no. Og det skal du få svaret på nå. Jeg er så fornøyd. Dere var jo med og satte inn varmeovnene. Og jeg har også fortalt om Trygg Båt tidligere, og for så vidt også videokamera, men nå skal jeg vise dere i praksis. Her har vi båt, og så begynner vi med Trygg Båt, altså appen til Securemark redningsselskapet, som i tillegg til å være mann over bordknapp og så videre, også har disse temperatursensorene nede i kjølen. Så da trykker jeg på temperatur, og da får jeg se at alt er ok i de 5 områdene. Og det vi er ekstra spente på er selvfølgelig motorrommet, og da er vi vel rett og slett der. Her står det alt ok, 5 grader. Ok, da får vi se da hvordan det går med varmeovnene. Her har vi de. Der har vi stue, gang, lugar og motorrom. I motorrommet er det nå 6 grader. Den står på 7, så den kommer snart til å slå inn og varme litt. Og den siste appen, for å få total kontroll, det er jo denne med videokamera som jeg viste dere. Og det ser sånn ut i T1 akkurat nå. Så det gir jo litt ekstra sikkerhet og trygg følelse når det er 6-7 kuldegrader ute over lang tid, og vite at man har litt kontroll. Og så blir det strømregning av det, ja da, vi er klar over det. Det kom på fra 1. oktober til siste desember, 3700 kroner. Det er vel ca. 1200 kilowatt, og da siden det er 3 kroner kilowatten på Skjærhallen Gjestehavn. Og det er klart en del som har spurt om det der med ovnene. 1000 watt, du kan jo ha mindre. Ja, absolutt. Men det er bare 1000 watt når de står på. Det er enten 1000 watt eller ingen watt. Med disse kolbene, som jeg også har erfaring med fra tidligere, så er det 350 eller 700 watt hele tiden. Og da spørs det om ikke det kanskje blir omtrent det samme, og så føler jeg de ovnene er veldig deilige i og med at jeg kan kontrollere dem herfra, og de har termostat, så de forteller temperaturen. Jeg tror det blir bra, ja. Ja, du tenker at det er kontroll vi har? Ja. Ja, vi liker å tro det i hvert fall. Ja. Nå må vi komme i gang med dagens episode av Til sjøs. Velkommen! God morgen! Det er fredag! Ja, det er rett og slett fredag. Og vi er på vei og skal være med på noe gøy, Lili. Ja, vi skal til Ringstad, og så skal vi se at byfergen blir løftet opp. Ja, i Fredrikstad hvor vi bor, så er vi jo så heldige å ha byferger. Gratis tilbud som gjør at du kan komme deg fra den ene enden av byen til den andre og med noe stopp underveis hele året. Og byferger må jo selvfølgelig også ha service. Og den servicen skjer hos Ringstad, vennene våre på Gressvik. Og en av fergene skal opp i dag. Ja. Det skal vi få lov til å være med på. Den skal heises akkurat som T1 ble, og så skal vi få vite hva gjør man med byferger. Hvor ofte gjør man det? Og så får vi se hva som skjer underveis. Jeg tenker at det er bare å bli med. Det er her inne det skal skje. Der, vet du. Der ligger det en byferge i krana. Så det betyr altså at de fergene veier under 35 tonn i hvert fall. Halla Jonas! Hyggelig å se deg. Takk for sist. Ja, ute fryser. Alt fint? Ja. Ja, bra. Ok Jonas, da er det like før vi skal heise her. Men jeg har glemt å spørre deg, hvor lenge er den på land når han først tas opp? Cirka ukes tid. Ja, riktig. Litt avhengig av hva som skal gjøres og sånn, men cirka uke. Ja. Minus. Men du nevnte... Ikke noe minus, bare pluss. Bare pluss, ja. En uke pluss, og Ja. da er den inne i teltet her. Ja. Varmt. Ja. Og du nevnte det vel, men det er altså service på motoren selvfølgelig. Men dere tar også malejobb og fikser alt mulig på den, liksom? Ja, ja. Hovedentreprise, eller hva det heter? Ja. Ja, så kult. Anoder. Ja, altså. Ja.
Det går unna. Ja, vi prøver å være effektiv nå. Ja, det veldig bra. Hallais! Sånn som dette er det ikke så ofte vi ser ferja, Jonas. Nei, nå skal han opp for litt oljevedlikehold. Ja. Men det sitter en dieselmaskin her. Det er jo noen av dem som har blitt elektriske også. Ja, Ja. da er jo den byttet ut med en elmotor og så en liten nødstrømsgenerator som sitter foran her. Ikke sant? Det ser litt annerledes ut da. Er det bedre plass nedi der da? Ja, akkurat midt på er det jo det, Ja, men ikke så sant, for får du det jo er litt mindre. batterier på sider Ja, og ikke sant. elmotor bak og sånn, så Det er klart det. Men dette, hva er det som sitter her? det er en D7 heter den. Ok, hvor mange hestekrefter skal den? Den er på rundt et par hundre. Ja, riktig. Så det skal ikke mer til, men de går ikke mer enn 5-6-7 knop heller. Nei, Nei. og så er den er jo saktegående. Jeg tror den har maks turtall på 2100, nei 1900 har den. Den bare koser seg. Ja. Ja. Men den må jo ha pleia likevel, og da kommer den hit til dere. Ja. Hvor ofte er det Nei, oppe? alle er oppe en gang i året, Ja. og så bytter vi olje og filter og vanlig vedlikehold da, gjennom Ja. året. De kjører 500 timer, dem, og så bytter vi olje og filter. Ja, riktig. Og så kjører de 1000, og da tar vi på giret og motoren igjen, og så går det sånn da, gjennom hele året. Ja. Vil du si at det blir akkurat som hvis en mindre motor da, hadde sittet i en fritidsbåt, eller er det noe spesielt ekstra å tenke på når det er i bruk hele tida? Nei, det er ikke det. Følge serviceintervaller og sånt nå. Ja. Her er det jo kontinuerlig drift, ikke sant? Så det er derfor vi kan kjøre 500 timer da. Ja. Som regel så har du jo service en gang i året, eller etter visst antall timer. Ja. Og her når jo 500 timer føre et år, ikke sant? Ja. Ja. For de kjører jo masse. Det her går jo mellom døgnet rundt. Ja, det gjør jo det. Det blir jo aldri kald. Nei. Og det er akkurat derfor de motorene her holder også, da. Ja, fordi at det er jo ikke helt feil det man sier at det verste for en båt er å stå seg i hjel. Ja. Det stemmer jo det. De her går 30 000 timer Ja. før vi bytter dem. Og det er ikke noe, vi har ikke noen store feil på dem. Nei. Noen store havari, sånne ting. Det har vi ikke. Men det vil altså si at du eller noen hos dere er nedi her og steller med dem oftere enn en gang i året. Det er bare en gang i året det blir løftet opp. Ja. Ja. En gang i året, da tar de opp, og så må de bytte noder, male litt, og båndstoff. Ja. Generelt. Og så kommer jo Sjøfartsdirektoratet og skal ha klassing og sånt på dem hvert 5. år. Ja. Det er jo passasjerfartøy, så det blir liksom litt sånn tett Ja, ikke sant? fulgt opp fra dømmes side også. Det er mye sikkerhet og sånt. Ja. Oi, oi, oi. Jeg har alltid drømt om å komme på broa i den her. Se her, ja. Det er sånn de gjør det. Her er det fint, vet du. Ja, her er det kjempefint. Jeg har en liten våt drøm om å jobbe her en gang. Hvor lang er den? Er den under 15? Ja, akkurat, tror jeg. Ja. Veldig kult. Sånne renner som i Theen. Ja, samme rennene som i Theen, ja. Da kan vi ta med delene våre ned også, da, vet du. Ja. Her blir servicen. Ja. Litt remmer og filter og stelle litt med når den først er oppe også. Ja. Og det er veldig gunstig når du kan gå rundt hele, da. Ja. Det er litt bedre plass enn i Theen. Nei, jeg vil ikke si det. Jeg synes du er... Hva er det som sitter? Hva er det for noe, Jonas? Det er en dieselfyr. Så Det er- det er liksom en dieselfyr, så det er varmeanlegget til hele båten. Ok. Og her er det varmesløyfer i gulvet. Det blir sånn vannbåren varme du har hjemme. Riktig, riktig. Ja, for i og med at det er passasjerfartøy, så skal det jo til enhver tid være behagelig å ta den ferja også. Så her er det jo varmt der, og så har vi jo en stor tank baki der, Ja. som er til hydraulikkolje til lemmen og sånne ting. Riktig, riktig. Og så har vi dieselfilter foran der, de kjenner jeg igjen. 2 store filter der. Ja. Ja. Ok. Nei, altså, det er jo mye greier her, men det Ja. er jo en for så vidt enkel installasjon, da. Ja. Ja. Så den motoren her, jeg så den har gått 17 200 timer. Ja, riktig. Ja. Da har den lenge igjen å stå nedi der. Så den har lenge igjen. Ja.
Det jo bare en båt. Ja, det jo bare en båt. Det vel egentlig ikke noe mer spesielt enn det vi har sett på her. Han jo ganske enkel av seg. Ja. Ja, her har du jo historien om båten. Ja. For alle fergene har jo et damenavn som oppkalt etter en eller annen. Ja. Jeg kjenner ikke til alle, jeg. Nei. Men det veldig fint at de har fått et skilt. Ja, helt klart. Så her har vi kvinnene bak fergenavnene, ja. Maren. Ja, et navn fra skuespiller til Oskar Bråten i 1927. Maren-fergene gikk i rute på Glomma, og de 3 fergene ble tatt i bruk på begynnelsen av 1930-tallet. Ok, godvakker Maren, ja. Så den har eksistert før, og så sånn ut. Tar du servicen du da, så kan Jonas få fri kulda, Lili? Ja. Jeg tenker at hvis jeg bare får vasket litt over, Ja. så mye gjort. Det vask og støvklut, så... Sånn overflatebehandling. Ja, veldig bra. Og jeg setter på en ny rem og Ja. setter på en julelys og sånn. Ja, men da starter jeg opp igjen. Ja, gjør det, Lilja. Kan vi starte opp? Da går jeg opp. Ja, Jonas, da skal vi starte opp. Ja. Fordi at han må være varm før du tar den opp, for den skal jo selvfølgelig ikke gå når han skal i stroppene. Jo, den kan faktisk det. Kan den det? Ja. Ikke så lenge da, men Nei, den for han får ikke noe kjøling da. Jo, men den her har sånne kjølesløyfer under båten. Ah. Så han drar aldri inn noe sjøvann. Nei, riktig, den lukket system. Han har lukket system, men han jo klart, han jo avhengig av å være i vannet da. Ja. Fordi at de røra som går under, de må jo bli kjøla av et eller annet. Men det blir bra kjøla her oppe også. Nå det så kaldt ute, så nå, her kan vi gå på land. Du verden. Om vi vil det. Ja. Så enkelt var det. Ja. Så nå skal han få gå litt. Ja. På litt total, så vi får litt temperatur på den. Ja. Og det selvfølgelig fordi at du skal ha ut olja og... Ja. Det litt lettere å få ut. Ja. Så bra. Og gutt, vi har jo alt vi trenger av utstyr her da. Den jo aldri veldig langt unna, for å si det sånn. Den ruta som går fra... Ja, det lengste øst Gamlebyen. Ja. Og det lengste vest Oldekilene. Ja. Man ser på kartet her, det ikke en veldig lang tur, men den går jo hele tiden. Det var skikkelig gøy å se. Og når de ferdig med å stime nå under, så skal Maren flyttes inn i røbben, inn i den hallen der, og så setter de på varmen, og så skal de gjøre service og male litt, og alt det som Jonas fortalte om. Så det var det. Vi har fått være med hos Ragnar Ringstad på Gressvik i Fredrikstad, når byferja Maren ble tatt opp. En ukes arbeid nå, så det ut igjen i folkets tjeneste. En ny, mørk dag. Det desember, og det tid for en tur til båten. Hei der i mørket. Fytti katta, det ikke akkurat vinteridyll dette her. Nå skal vi ombord, og så skal vi snakke med hyggelige mennesker som skal se på mulighetene vi har for å oppgradere Raymarine-utstyret vårt. Det gleder jeg meg til. Alt bra med CD-en. Så nå går vi ombord. Så hyggelig. Ja, det godt å se at den går, altså. Tørt og fint her, deilig. Her kommer Hans Christian og Karl-Erik fra Raymarine. Dette skal bli hyggelig. Hei, hei. Der og der.
Hei, Karl Erik og Hans Christian fra Raymarine. Hei! Velkommen ombord. Dette er gøy. Nå skal vi se på hva vi har og hvilke muligheter som ligger der inne i fremtiden et sted. Det er en god, gammel E165. Ja. Så Hvor stor vil du si forskjellen er på da det var supermoderne og det som finnes i dag? Nei, altså det er jo forholdsvis moderne skjerm, Ja. men i dag så har det jo høyere oppløsning, et annet brukergrensnitt og en helt annen softwareplattform. Ja. Så du får jo flere muligheter, mer integrasjon, så det skal være gøy å få oppgradert måten. Det gledes. Jeg har funnet spor av muligheter. Ikke sant? Jeg har ikke funnet noe data. Men dette bildet har ikke jeg klart å improvisere. Ja, vi har ikke noe kontakt her, da. Nei, altså det de sier hos Janmar er at jeg har boksene på motoren som eksporterer dataen, men de har ikke funnet ut, for de har ikke vært og sett ennå, om jeg har kabelen. Og der sitter VHF-en. Men har du sett noen Janmar-bokser noe sted? Nei, de sitter nok nede under lokket bak, tror jeg. Jeg har ikke sett spor av Janmar noe sted annet enn der. Men vi kan åpne... Piloten og sånn, sitter den der, eller? Kompasset til piloten, vet du det? Den sitter her. Det sitter under der? Ja. Ja. For det er den hvite med sånn plastikkskål på toppen. Ja, ikke det? stemmer. Ja. Den sitter rett under der. Det var egentlig det eneste som er veldig. Ellers selve installasjonsjobben, ok, noe trekking av kabler og sånne ting, men det er ikke sånn at det er noe som må bygges om, altså selve stokken kan brukes videre. Her får du plass til en ny skjerm. Ja. Her ser du alt som du har ombord, da. Ja. Så det er skjermen din. Ja. CP100, det er ekkoloddet. Ja. Og så er det radaren der. Autopilot-displayet. Ja. VHF-en. Og så C-Talk-konverter. Kompasset til autopiloten. Ja. Og GPS, ekstern GPS. Ja. Så det, men vi finner ikke noe motorinterface, det finner vi ikke her. Nei, ikke sant. Så det, hvis det må trekkes fra motorrommet og hit, så er jo det litt, Ja. det er litt trekkejobb. Det er klart, hvis vi hadde sett bak her, så kunne vi jo... Ja, men vi må jo prøve å finne en løsning på det. Den må jo opp etter hvert. Ja. Det er jo en kanal for fremføring av ting. Det går her. Ja. Så her ligger jo... Ja, men det er øvelse. Ja, det har vi. Fikk vi noe... Ja, man har to EC100 Ja. for å få det inn på systemet. Men kan vi koble oss... Kan vi utvide nettverket der for å slippe for mye kabeltrekking? Ja, men det går jo videre. Vi har jo sikkert med hit, så worst case så må vi jo derfra til hit. Ja, ikke sant? Ja. Men det kan godt hende at du da kan gjøre det Ja, riktig. inni der. Så. Men jeg må se, vi har jo tegninger på vitnesbåtene, som vi har levert med samme motor. Ja, riktig. Så vi bare ser litt hvor vi kobler oss inn på. Ja. Men det er ikke noe problem. Nei, så gøy. Det skal løse seg. Vi bruker samme kabling stort sett i dag som vi gjorde på den skjermen der. Ja, riktig. Den er jo 3 generasjoner gammel, men... Ja, det er såpass. Ja da. Ja. Det som jeg tenker da er at her har du... Det er en E165 med integrerte knapper. Ja. Og så har du i dag så kan du jo... Så har vi jo den som heter Axiom Pro. Ja. Ja.
som tilsvarende modell med også integrerte knapper. Ja. Så har du Excel-skjermen, som uten knapper, bare touch. Ja. Men da kan du få en egen betjening ved siden av. Ja. Det kanskje penere design, det mer flush. Ja, veldig kult. Hvis du vil gjøre noe ordentlig jålete, så hvis du får tak i noen som har fres, så kan du felle inn den der Excel-skjermen sånn at den ligger helt flush. Ja. Men da det mulig du må ha ny plate. Hva tenker du? Jeg vet ikke. Du kan nok bruke den plata som der, men det begynner å bli ganske tynt i kantene da. Ja, Den skjermen mye større, så jeg ville lagt den oppå. Ja. Og jeg ser veldig godt poenget, Karl-Erik, med flush, men når alt det andre oppå, så om det bare en glassplate, så det også veldig elegant. Ja. Nei, for da kan vi får jo bare se da, men her for eksempel så kunne du hatt, du har ikke noen armene her, men du kan ha hatt betjeningen her da. Ja. Bruker du mest touch, eller bruker du mest knapper? Jeg har nok brukt mest knapper, rett og slett fordi at i og med at den noen generasjoner gammel, så jo reaksjonen på touch veldig mye saktere enn du vant til i dag. Det blir litt sånn, du tar mobiltelefonen og så skjer det med en gang, her det litt sånn. Så det har nok blitt mest knappebruk, men det klart når den blir ny generasjon, så kan nok touchen... Det helt annen brukergrepslitt. Nå det Android som ligger i bånd på det nye. Ja, ok. Så at du kjenner deg jo litt igjen på en måte. Det får jo bare se da om det lar seg gjøre å trekke en... Hvis vi må tilbake til motoren, så kan du egentlig finne ut rett og slett hvordan vi kan få trekt en kabel derfra og bort da. Vi får en backbone-kabel videre et eller annet sted. Bakover eller lett å lokke opp her. Det EV1-sensoren, eller EV2. Ja, eller om du bare kan... Ja, her stopper den. Ja. Det bare... Jeg vil jo tro det å få en kabel herfra da, backbone-kabel herfra og bakover, det bør greit. Det tror jeg forholdsvis enkelt. Hvis du tar et grep der nå, og så bare så vidt løfter, så vil du jo se hvordan det åpner seg opp. Det jo ganske åpent bakover. Ja. Så har du går inn der borte. Ja, så går det kabel der. Ja. Det skal gå greit. Så går inn til motorrom der borte. Ja. Det løser seg. Ja. Så vi må inn med en SI100, men at vi muligens skal bare gå inn her oppe. Ja, ok. Vi må ha to. To SI100. Ja, en fra motor. Spennende. Jeg gleder meg til å se hva dette blir. Dette blir bra. Ja. Men skal vi gå for en sånn Excel-skjerm da, med en betjening ved siden av? Det høres veldig riktig ut. Ja, det blir jo Mye penest. kulere med 19-tommer enn 16 nå da. Ja. Ja. 19-tommer, ja. Ja. Tror du vi får plass til det? Ja, vi gjør det. Ja, for den jo helt ikke ramme. Nei. Så den jo liksom, du har ikke knapper. Så, og bare en tynn glassramme da. Ja. Så da får du liksom nesten samme avtrykket på den. Ja. Bare at det en større skjerm. Ja. Jeg gleder meg. Se på målet. Som en unge før jul. Kan du få inn Spotify og Netflix? Ja, ikke sant? Det integreres mot alt nå. Bredden Bredden 461. Det litt bredere, 46. Det jo plass. Den høyden da? 289. Ja, det går det. Ja. Den litt høyere. Det sånn akkurat da. 289. Så 29 centimeter da. Men det adapter som legges i samme hullet, eller det større hull? Stikksag det. Ja. Ikke sant? Veldig bra. Stikksag? Da blir det ikke noe adapter. Det peneste å slippe adapteren. Ja, klart. Større hull. Større hull. Ja. Jeg må ha noen å holde i hånda da, eller noen som kan det bedre enn meg. Vi har en plan.
Vi har en plan, det liker vi. Og det verste er at det er en god plan. Ja. Og den er vår. Tusen takk, det var veldig hyggelig første treff. Vi holder kontakten. Det gjør vi absolutt, jeg gleder meg veldig til dette. Takk for besøket her i dag. Det var et knallhyggelig besøk. Hans Christian og Carl Erik fra Raymarine, som altså har vært her og sett på mulighetene vi har, og det hørtes utrolig kult ut. 19-tommers touchskjerm. Jeg vet ikke om de fikk sagt det på opptak, men en av mange nye muligheter med det utstyret er å trekke en HDMI-kabel fra styreposisjon og hit til TV-en i salongen. Så kan passasjerene, gjestene, sitte og se på kart og motordata og fremdriftsinformasjon. Akkurat som på storskjermen på de store fergene til Stena Line. Underveis. Jeg er så barnslig, vet du. Jeg synes jo sånt er så gøy. Ok, E165. Dine dager er snart talte. Her skal vi få inn en lekker 19-tommers touch. Ny Raymarine. Yes! Takk for i dag, TN. Første steg på vei mot nytt navigasjonsutstyr ombord er tatt, og jeg er mildt sagt en svært fornøyd fyr. Følg med på fortsettelsen, dette tror jeg blir veldig kjekt.